Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. I en kamp der det absolutt ikke manglet på sjanser, endte det 1-1 mot Arsenal på Emirates lørdag kveld. Med det har Liverpool kommet fra fire kamper mot topplagene uten tap. Seier bort mot Spurs og uavgjort mot Chelsea, Manchester City og Arsenal. Denne helgen har Liverpool Supporterklubb samlet ledelsen fra 42 av landets rundt 80 Liverbirds-klubber til et møte i Asker. Derfor er vi i dag så heldige å ha besøk fra to som ikke har vært med i The Cop-Out-podcasten tidligere. Nemlig Jørgen Gjertsen fra Liverbirds Tromsø og Petter Tollefsen fra Liverbirds Skien. Velkommen skal dere være til denne 15. episoden av vår podcast. Siden du har reist lengst, Jørgen, så får vi starte med deg. Kan du fortelle lytterne litt om deg selv og også hva det innebærer å være medlem av Liverbirds Tromsø? Det kan jeg gjøre. Du sa jo navnet mitt så fint, Jørgen Gjertsen. Ja. 44 år fra Nordens Paris. Der har jeg bodd i 24 år, og jeg regner med at lytterne hører jo at jeg kommer jo ikke derfra. Ja. Men det er nå min hjemby nå. Jobber som lærer og har en, selvfølgelig det er derfor vi er her, en ekte lidenskap for Liverpool Football Club. Har, tror, 40 år bak meg som Liverpool-supporter. Og når vi snakker om supporterklubben vår, Liverbirds Tromsø, så ble den stiftet i september i 2009. Så vi er 9 år gammel. Mm. Og har rundt 775 medlemmer, så det er jo en forholdsvis stor klubb. Og vi samles på en uteplass som heter Bastard i Tromsø. En fantastisk fin liten kneipe med en halv etasje ned fra gatenivå, så du får på en måte den litt mørke følelsen med en gang. Men når du kommer inn og du får se fotball, og du får se god Liverpool-fotball, så er stemningen satt med en gang. Det har jo vært en fantastisk sesongstart. Det har det. Men Liverbirds Tromsø, altså, det er en av Norges nordligste Liverbirds-klubber. Og en av de største også, tarvis, da. En av de største også. Ja, det er det. Du sier at du har vært fan i rundt 40 år. Hvordan startet interessen for deg? Det er egentlig litt rart, fordi altså, pappa, han er i den grad man kan kalle han en supporter, han støtter United på et eller annet vis, men han, på mine vegne så heier han mer på Liverpool, men han sier at han er United-supporter. Men det, altså, fordi jeg er såpass voksen, så hadde vi jo tippekamp på lørdager. Mm. Og pappa og jeg satt og så det, og av en eller annen grunn så var det Liverpool som jeg synes spilte best fotball. Og de vant de fleste kampene, og hadde, det var jo på en måte deres periode. Og de vant de fleste kampene, og jeg synes de spilte best fotball. Så det, valget var egentlig enkelt. Det ble bare sånn. Ja. Ja. Hva med deg, Petter? Sende stafettvennen over dit. Hvordan startet interessen for Liverpool for din del? Min interesse startet, jeg er da 42 år, født i midten av 70-tallet. Den ble jo da startet i begynnelsen av 80-tallet. En av de eldre gutta i gata var jo da veldig på Ray Kennedy, Alan Kennedy, og ble jo helt hjernevasket på det. Så siden det så har det vært Liverpool, bare Liverpool. Det er min store lidenskap. Så, og jeg kom jo da fra Liverpool Skien. Vi ble jo da stiftet i 2009 i mars. Vi er litt eldre enn Jørgen og Tromsø. Vi er jo ca. 500. Tromsø er jo en mye større by, så vi er jo veldig fornøyde med 500. Vi er også en av de største. Så vi har 500 i fjor og 500 i år. Og det er jo suverent, egentlig. Og det er stigende. Kamper ser vi på midt i Skien sentrum på New Met Sportsbar, så det er bare, hvis det er noen i Liverpool Norge så er det, som er i Skien, så er det bare å komme innom, skal vi ta dere godt imot. Ja, og det er vel litt av den fordelen man har med disse lokale klubbene overalt, at er du på reise hvor som helst i landet nesten, så finner du vel en Liverpools klubb å ta kontakt med, hvor du finner likesinne. Helt klart, det er overalt i hele Norge, eller hele verden, for å si det sånn. Men for de som ikke kjenner så godt til disse klubbene, hva skjer når man er medlem hos dere?
Nei, som jeg nevnte, så ser vi jo alt av kamper. Liverpool har jo da første prioritet på pub. Ingen andre kommer foran det. Og så koster det å være medlem, det koster da 100 kroner. Det er jo for å skape et fellesskap, litt, veldig sosialt. Treffes liksom en til to ganger i uka. Det blir jo den samme gjengen. Og det er viktig for mange, altså. Så det blir liksom viktigere og viktigere for hvert eneste år som går. Og det er jo moro å drive med det, så hadde vi ikke drivet med det. Mm, det er liksom vår lidenskap, og det er litt morsomt å jobbe med det. Selv om det tar litt tid innimellom, så er det morsomt, fordi vi jobber mot lidenskapen vår, og det er moro. Jeg kan jo si også da at i Tromsø så er det selvfølgelig, som Petter sier, det er samme. Det er et sosialt treffpunkt, og det er en ekstremt god unnskyldning for å komme så ut av huset og møte likesinnet. Det å samles og forenes om en felles interesse. Og så har vi i løpet av året, så har vi helt, og det har vel sikkert også Skien, hatt besøk av tidligere Liverpool-spillere. Førstemann ut som var hos oss, det var Phil the Grease Neal. Og så har vi hatt Alan Kennedy på besøk i Tromsø. Vi har hatt Wobbly Legs, Bruce Grobbelaar, eller Grobbelaar som han heter. Og så har vi hatt Robbie Fowler, selveste The God, altså Gud for Liverpool-fansen, har vært i Tromsø. Og det er fantastiske eventer som man bare må få med seg. Og jeg må jo støtte Petter i det han sier. Når dere der ute i det vidstrakte land kommer til Tromsø, så søk opp Liverbirds Tromsø, så er dere hjertelig velkommen til å se fotball sammen med oss. Det er veldig bra. Lidenskapen vår er jo som kjent Liverpool, og lidenskap kan både være frustrerende og gøy, og ha hele følelsesspektret på en gang. Jeg vet ikke om det var TV2 Sumo eller Liverpool Spill som hakket mest i innledningen av kampen i går, men det ble i hvert fall actionfylt etter hvert. Hva synes du om Liverpool i denne kampen, og nå som du har fått noen timer på for deg det, Jørgen? Kampen sett under ett i går var, altså det var mye frem og tilbake. Og vi så jo tidlig, etter et kvarter 20 minutter, så fikk vi opp ballbesittelse, og det var vel rundt 70% til Arsenal og 30% til Liverpool, og det, vi er jo ikke vant til å se det. Mm. Vi er jo på en måte vant til å ha både presset og ballen og mye av spillet. Men vi var jo på Emirates. Det er en tøff stadion å spille på, og Arsenal har, ja, nå har det vel 10-11 kamper, eller et eller annet sånt, jeg husker ikke, ubeseiret. Så de har virkelig kommet i steam igjen. 1-1, altså, jeg gikk litt sånn for meg selv i går, og vi snakket sammen, vi som er her i Asker, og jeg er fornøyd, samtidig som jeg er misfornøyd. For vi hadde mange sjanser. Van Dijk, du nevnte Van Dijk innledningsvis, Arve. Han hadde jo en i stolpen, og han var alene med keeper, og i stedet for kanskje å hedde over, så demper han på brystet og skyter rett på keeper. Vi ledet jo, men det holdt ikke. Men samtidig så har vi nå 11 kamper hvor vi er ubeseiret. Altså, vi har ikke tapt en kamp i Premier League enda. Så jeg synes vi skal være delvis fornøyd i hvert fall med ett poeng, og hadde det vært på Anfield, så tror jeg kanskje skuffelsen hadde vært noe større. Ja, du nevnte det 11 første kampene uten tap. Det må jo tilbake til 2007-2008 sesongen for å finne. Er du fornøyd med det du så på Emirates, Petter? Jeg er jo ganske enig med Jørgen. Den kunne gått begge veier. Det var sjanser galore, som det heter, sier i England. Men jeg hadde nok tatt et poeng før, hadde du sagt det før at du får et poeng på Emirates, så tror jeg kanskje jeg hadde tatt det. Men når vi leder såpass lenge da, og så det er ikke så langt, det var 8-10 minutter før slutt, så er det jo, og måten det kom på, så blir det jo litt sånn frustrert. Men poeng er poeng, det er en rival, det er på bortebane. Kampen er åpen, den kan gå hvor som helst, egentlig. Selv om vi har sjanser, de også har sjanser. De har kanskje initiativ i kampen, så vinner sånn på poeng da. Men vi har like mye sjanser og store nok sjanser til å vinne den kampen. Mm. Men jeg tror nok manageren er tåler fornøyd, i hvert fall med resultatet til å få med seg poeng, men han er vel ikke helt fornøyd med hva som ble levert.
som forhold til å henge sammen som lag, kompakt, defensivt og alt mulig sånn. De kom litt inn i rom som han helst ikke vil at vi skal komme inn i, så... Ja, kan du ikke si litt mer om det? Hvor du mener Liverpool sleit i den kampen her? I første omgang, Fabinho har jo den dype rollen på midten. Özil vil jo gjerne inn i det rommet mellom det ankeret og de to midtstopperne. Og han, du ser at han er ganske stor, han er høy. Beina går ikke så veldig fort, og det er liksom en tilvending til det tempo. Da. Han har spilt mot noen andre lag, Røde Stjerne, Cardiff. Jeg har ikke sånn type lag. Så det her blir jo helt annerledes. Det er mer kombinasjonsspill, ikke sant? Og da er det veldig viktig å ikke komme ut av posisjonen sin, da. Holde deg kompakt. Og han var jo på linja og var så gæren der i første gang. Det var jo på grunn av det, ikke sant? Ja. Men han gjorde jo noe grep i pausa. Han kjørte jo Wijnaldum lenger ned for å få litt mer tak i midtbanen. Men ja, det er greit. Poeng. Ikke noe, men surt at vi ryker på slutten. Og kanskje spesielt når det blir sånn sjansesløsing som vi hadde denne gangen her, noe vi jo ikke har vært vant med fra forrige sesong i hvert fall. Helt klart, og vi burde vel kanskje hatt en goal som ble annullert der, som hva han dømmer på, det er jo det gudene vites. Nei, ikke sant. Hva med deg, Jørgen? Hva tenker du etter denne kampen? Hvilke områder synes du vi sliter i? Nei, altså i går så var det offensivt. Det var jo der utfordringen vår. Petter, du sa det. Sjansesløseri. Altså, hadde masse sjanser, mange gjennombrudd. Så var det liksom det siste lille som manglet i går. Og vi ser at Salah, han er jo ikke, han er ikke venn med ball enda. Han er liksom ikke seg selv. Den Salah som vi var heldige å se i fjor, han har ikke kommet i gang egentlig etter Champions League-finalen, så har han ikke... altså beina går ikke sånn som de gjorde. Han er ikke den perlen så langt i sesongen. Han har skåret 5 mål, men allikevel så er det, du ser liksom den magien og magikeren Salah er ikke til stede enda, men vi vet han kommer. Men sant, han har fikk jo en stygg skade i mai i Kiev, og greit nok at den hemmer han ikke nå. Du ser han er lett å lede i overkroppen og i armer og i det hele tatt, men han fikk et dårlig VM og hadde, altså de røyker jo ut, og han skårte vel, var det 1 mål? Eller, ja. Ja. Ja, 2 vel. Ja. Men sant, han hadde jo, hele verden trodde at Salah skulle bli VMs store spiller etter en sånn fantastisk sesong i Liverpool. Falt jo helt igjennom. Og jeg tror nok at selvtilliten hans, den må styrkes. Det er der han sliter. Han har liksom ikke trua. Og hvis du ikke har trua i hodet, så får du ikke på en måte ut potensialet i beina. Men offensivt, det er på en måte siste touch som ikke er presis nok nå liksom for å kunne avgjøre kamper. Men vi tar, du sa det, vi tar 1 poeng. Vi hadde sikkert nesten alle sammen tatt 1 poeng på Emirates hvis vi hadde fått spørsmål før kamp. Men hva synes du om Fabinho og det han har vist til nå? Jeg synes han passer inn i laget. Jeg synes han er en solid spiller, og jeg blir litt sånn smånervøs innimellom, for han minner litt om Mamadou Sakho i taklinger. Han er litt sånn... Altså når han i løpsett også? Ja, i løpsett også. Sant? De er jo helt forskjellige spillere, men allikevel så har han... Det er noe som minner meg om Sakho. Jeg tror nok Fabinho er et godt kjøp, og når han også får mer fartstid i engelsk fotball, så tror jeg nok han vil komme enda mer til rette i Liverpool. Så hvordan ser dere på midtbanen nå? Altså, hva er på en måte den beste oppstillingen der, eller hva er ønskeoppstillingen for dere på midtbanen? Nå har vi jo litt skadere nå da, men nå har jo Fabinho kommet inn nå etter Henderson har vært ute med muskelskade, og har jo klart seg greit, men det er jo en tilvending til tempo, motstander og alt mulig sånn. Røde Stjerne, Cardiff er noe helt annet enn å spille mot Arsenal, som det går mye fortere. Det er 150 km i timen hele tiden, ikke sant? Det er jo en tilvending. Det kommer erfaring hele tiden. Det er jo... Men
Jeg ville kanskje hatt, det er veldig mye, veldig mange som etter Henderson. Av uvisst grunn, men akkurat nå så holder nok han et litt høyere nivå enn Fabinho, men det har jo da med at han har spilt mange år i den rollen. Men en som overrasket meg faktisk i den rollen i fjor, når vi ikke hadde noe valg, det var jo Wijnaldum faktisk, og sannsynligvis er han den mest... han var jo egentlig kjøpt som en midtbanespiller som angriper, da. Og nå kom han jo inn i den rollen i fjor, fordi vi hadde ikke noe flere. Vi hadde 12 mann, og det var de som spilte. Og han klarte den rollen veldig greit, altså, men... det ser ut som om vi har han som mindreløper i stedet, men jeg har sett i hvert fall, når vi spilte mot Tottenham, så spilte jo Wijnaldum i den dype. Det var jo da før Henderson kom så sent igjen fra VM, så han sto litt over i starten. Og det er nok det mest trygge. Ja. Men så har jeg også sett, vi spilte jo med to dype mot Røde Stjerne, tror jeg, og du får jo litt bedre kontroll defensivt når du har to dype som ikke skal gjøre noe. De skal bare ligge og flytte side for side, ikke sant? Så det var jo, Klopp sa jo også det, det var jo favoritt 4-2-3-1, det var jo favoritt oppstilling etter Fabinho, ikke sant? Ja, ja. Så det blir jo litt mer jobb når han er alene og skal spille mot Özil, Lacazette, alle de rekka der, ikke sant? Og det, men også Keita må jo komme i gang, for han har et eller annet, der er energi, det er litt fart, men det er også en tilvenning. Det er jo, det går mye fortere i Premier League, ikke sant? Så, men jeg tror vi skal være litt sånn... Vi har spilt 11 kamper nå, vi har jo ikke tapt. Som jeg nevnte i sted, vi har jo ikke spilt noe sånn... Wow, 90 minutter, det har vi ikke. Vi har hatt gode perioder, kanskje en god omgang her og der. Men vi er solide. De slapp vel litt lett til i går egentlig. Jeg var litt sånn overrasket at, men de doblet en del på kant, og de så ut som de hadde Trent på lista og hva de skulle kjøre på der, for det, våre kantspillere, de stort sett så angriper de, så det blir ikke noe hjelp, så da blir det en av de indre løperne som må dekke, og da, så da bekken, når de står så høyt med bekkene, så, og de får tak i ballen, andre ballen hele tiden, så blir det vanskelig å få tak i, og da må vi få litt possession, som Jørgen sa, og det er å spille unna det, altså. Men nei, det ser spennende ut. Vi har jo som sagt vært på Stamford Bridge, vi har jo vært på Wembley, vi har jo vært på Emirates, vi har nå ikke tapt. Vi røyk vel på alle de i fjor, bortsett fra Arsenal. Så... Men City er, det er en lei nøtt. Det skal ikke gå på mange feilskjær her, altså. For du ser ikke ut som de kommer til å gå på så mange feilskjær. Det kommer de sannsynligvis til å gjøre, men du ser ikke det her vi sitter nå. Nei, det er vel ren bonus nærmest hvis de gjør det. Ikke sant? Så du kan jo håpe på noen skader, men du kan liksom ikke, da får du bare trynet i karma likevel. Da får vi en skade på vår viktigste spiller. Så, ja, ja. Men vi må trenge hjelp av alle. Det er jo, det hadde vært moro. Men topp tre, det blir det nok uansett, det tror jeg. Men hvor det ender, det får vi bare se utover sesongen. Sånn i sesonginnledningen, hva slags spillere er det som har imponert deg mest og skuffet deg mest, Jørgen? Jeg synes egentlig, altså, jeg kan ikke si at jeg er veldig skuffet over noen spillere. Jeg synes at altså, formasjon og spill og ballbesittelse, som vi nevnte i sted, altså, vi har vært det laget som, og det har vi jo vært egentlig i alle sesonger, vi har jo vært det laget som har spilt hatt ball, har eid spillet, har skapt de største sjansene, men da liksom mot de dårlige lagene så har det ryket, og så langt så har det jo ikke det i år. Nei. Vi har tatt poeng mot tre av fire topplag, og vi har slått de antatt dårligere lagene, som vi ofte har gitt to eller tre poeng i, fint pakket inn i papir med bånd og alt, ikke sant? Vær så god her. Jeg kan ikke si at jeg er skuffet over noen. Jeg synes, som Peter sier, Henderson, jeg synes han får for mye tyn, synes jeg. Jeg synes han er en solid midtbanespiller. Jeg synes han fordeler godt. Han har en utrolig god passningsfot, og han er også en god kaptein. Hvorvidt han er det i neste sesong, eller kanskje om to år.
Det vet jeg ikke. Vi har tydelige ledertyper i Van Dijk, for eksempel, og jeg ser, si 4-5-6 år, Joe Gomez for en mann. Han har, han, ok, greit, nå begynner vi å snakke om imponere. Ja, Joe Gomez, han har imponert meg. Han er ung, og han ser jeg faktisk på som en fremtidig kaptein for, for England. Mm. Han er helt sinnssyk på banen. Fantastisk mann å se på. Det er liksom, jeg føler meg faktisk trygg. Uansett hvem som går og møter han, så er han er der. Han, han stopper de råse teknikerne som kommer og skal doble på kant. Men synes du Liverpool har på en måte fått det beste midtstopperparet i Premier League nå med Gomez og Van Dijk? Ja, det tror jeg nesten at vi kan si. At om ikke de er det aller, aller beste nå, så er det i hvert fall ikke langt unna. De, er, de nærmer seg, og du ser det at det, de snakker sammen uten å snakke sammen mye mer nå enn i sesongstarten, sant? De har en forståelse av hverandre og en trygghet i at er ikke jeg der, så er Van Dijk der, og motsatt. Så jeg tror nok at jeg tror City kommer til å ja, jeg tror og håper at City kommer til å slite mot, mot Liverpool og det midtstopperparet. Ja, men deg, Petter, hvilken spiller er det som har imponert og skuffet deg i sesongen i den grad noen har gjort det? Det er vel ikke noen som har skuffet voldsomt, men jeg kan jo skrive på det Jørgen sier, at Gomez har jo tatt midtstoppeplass ved siden av, nå var jo Lovren vært ute da, så han har jo kommet inn og nødt til å spille. Det hjelper å spille sammen med en koloss ved siden av seg. De treves på banen, de treves utenfor banen nå har jeg sett, så det har litt med kjemi å gjøre. Så han er vel den som har imponert mest kanskje, men vi har vel egentlig ventet på det, at det skal komme, for han har jo det meste høy, utrolig kjapp, flyttet beina, ikke sant? Det er jo, det kommer med erfaring. Det er noe helt annet enn å spille midtstopper for å spille bekk, altså. Det er lettere å komme inn og spille bekk, så det er viktig. Men en som kanskje som var litt avskrivet før sesongen, det var jo kanskje Wijnaldum, kanskje. Det var jo en del skriverier om at han hadde gått til Klopp og så sier at nei, jeg vil vekk for det Keita, eller det kommer inn flere, mer konkurranse på midten, da. Men han virker som han har gått opp et nivå i forhold til det. Tidligere så har han vært outstanding i noen kamper, andre kamper helt iskall, og så, men nå virker det som det har stabilisert seg på et greit nivå hele tiden, gjør aldri noen sånne store feil, og det virker som han er litt potet, han kan spille hva som helst, så det er jo mye energi, det er mye løpskraft, så du trenger det i midtbanerollen også. Og så Jørgen nevnte jo Sala. Du kan ikke forvente at han går på den sesongen som han hadde i fjor. Det er jo rush-nivå, ikke sant, på 80-tallet. Vi er jo der. Og det er jo, du går jo på vannet. Du kan ikke forvente det to år på rad. Det sier seg selv. Men kanskje han ikke helt er fornøyd selv. Det kan nok hende, og det viser nok sånn innimellom. Men laget er bedre. Det er kanskje det viktigste for oss, da. At ikke vi skal liksom bry oss om så veldig mye om enkeltspilleren, selvfølgelig. Det er jo 11 individer, men, og det er jo greit å ha en konge. Så, men laget har blitt bedre. De nye har vel gått greit inn. Det er vel ikke noen som har hverken... ja, Van Dijk har jo kommet i januar, da. Det er jo noe spesielt. Alle vil jo ha han. Nå er jeg inne på det med konkurranse, altså det er vel kanskje en av de store fordelene med de nye spillerne som har kommet inn, og det at det har hevet mange, og ikke minst defensivt. Så det er veldig deilig når man sitter på Liverpool-klubben og følger med og slipper å være alt for nervøs hele tiden for at det skal gå gærent, eller? Helt klart, så vi har jo sett mye bedre kompakt ut defensivt til nå. Det var en liten guss fra bak i tid i går, men vi må se litt sånn motstanderen. Det er liksom, det er spill og motspill, og det er ikke sånn at vi kan reise hvor som helst og bare kjøre over alt som er. Det er gode fotballspillere andre steder også. Det er ikke lett. Hva synes du om Alisson og Shaqiri, de to har vi jo ikke vært innom her? Vi visste jo ikke så veldig mye om Alisson fra før, egentlig. Sett den litt rann i de internkampene som vi hadde i Champions League mot Roma i fjor. Kommet veldig fort opp i Italia, bare med en sesong. Sånn tilfeldig at han kom inn på laget og hatt
tatt den muligheten da. Stor. Han fikk seg en rude awakening nå mot Leicester, så jeg tror han tenkte på den etterpå. Så nei, det jo det ikke noe tvil om at det både med de fire bak føler jo sannsynligvis at det her noe helt annet. Kommer som en idiot ut av streken liksom. Klart han kan jo tabber han og ikke kanskje ikke noe tabbe den han slapp inn i går, men det en duell. Kanskje han skulle holdt seg på streken. Kanskje en spiller burde hivet seg bak på streken når du ser han går ut, men Premier League en vanskelig liga. Det går i 100, og det dueller, og det så, nei da. 65 millioner pund, det tror jeg gode penger brukt der, altså. Ja, han bare dropper Cruyff-finta og har nå slippet inn færre mål i Liverpool enn han gjorde mot Liverpool i Roma omtrent, vel? Så det. Ja, altså kanskje ikke like mange Cruyff-vendinger som Lallana, liksom. Jeg tror ikke du skal opp i det nivået der. Det får vi bare. Og du nevner jo Shaqiri, som Klopp sa i sommer, det var jo en no-brainer. Det var vel 13 millioner pund, tror jeg det var, og har gått bra inn i troppen. Han nok tenkt i kamper mot, sånn som Jørgen nevner, i forhold til lag som ligger litt lenger ned på, som ligger veldig kompakt med 4-4-2, da. Og at han kan spille litt gjennom linjene og litt sånn. Men jeg regnet med at han ikke slapp det i går fra start, siden vi spilte mot Arsenal på Emirates borte. Og at manageren var mer opptatt av litt å være litt mer kompakt som lag, men helt klart godkjent. Hør litt med deg også, da, Jørgen, hva du tenker om Shaqiri og Alisson. Så vi har vært innom alle de nye her. Ja, vi har jo det. Jeg synes den tryggheten som Alisson utstråler i mål, og vi ser jo, du nevner det, Cruyff-vending, altså det sinnssykt skummelt, og han har jo rett og slett bæsja på leggen, sant? Og fått en wake-up call. Men han er stor, han har enorm rekkevidde, og hvis vi skal sammenligne Alisson med Mignolet eller Karius, så synes jeg han kombinasjonen av de to. Mm. Han har liksom det Karius manglet, og Mignolet mangler. Så han absolutt den rette bakerste mannen for Liverpool. Shaqiri visste vi at, altså vi vet hva han står for, vi har sett han er sinnssykt rå fotballspiller. Vil kunne komme inn i tøffe kamper fra benken og kanskje klare å vippe det i vår favor. Han var nesten gratis, verdt å kjøpe. Og du sa det jo innledningsvis også, Arbe, at benken vi har nå, den å vite at du har liksom et mannskap på benken som kan gå inn og fylle enhver plass, og vi klarer faktisk å på en måte føle en mye mer trygghet nå. Ok, får vi en skade, så er det ikke nei, skal han ut på? Nå er det, ok, dette her går bra. Og det er første gang på mange, mange år at vi kan si det, at ok, vi er trygg, greit, vi har en solid benk også, så skjer det noe, så vil den som da kommer inn erstatte på en fin måte. Og det leder jo veldig greit over til neste spørsmål her, som handler om Røde Stjerner på tirsdag. Er det noen endringer du ønsker på laget der, eller noen spillere du tenker kommer inn for Shaqiri, å vise deg? Shaqiri, ja. Tenker jeg bør få startplass. På bekostning av hvem da, tenker du? Nei, akkurat det vet jeg faktisk ikke helt, men jeg tenker at det er jo et lag som er betydelig på papiret dårligere enn Liverpool. Og jeg tenker at det bør være, du sa det, Petter, altså han bør jo spille mot de antatt svakere lagene, eller få spilletid da. Men jeg tenker også at det er riktig kamp for Shaqiri. Jeg tenker Klopp for å avgjøre hvem som skal få en liten pause. Ja. Men vi spiller jo 5-7. Det er første gang vi skal spille sånn tidlig kamp, men
Jeg vet ikke hvorfor det sånn der borte. Har du noe peil på det? Det vel de nye tiende til UEFA. De setter jo opp to kamper tidlig nå, og de har begynt med det i år. Men i forhold til endringer til kampen, hvilken ser du for det? Nei, det jo, nå skal jeg til Beograd. Atmosfære kommer jo fram her sannsynligvis. Stå imot det trøkket sannsynligvis som kommer der nede. Det er jo Texas. Nå får jo ikke de lov å reise på bortebane. De er utestengt på grunn av bråk, eller stormet banen under kvalifiseringen. Så det kommer nok til å bli helt Texas. Buing i 90 minutter. Hvis Shaqiri, som da egentlig er vel ex-Jugoslav og har litt historie med det, så jeg vet at Klopp har blitt spurt om det, om du tør å slippe til han der nede, men det virker som at han spiller han selv, bare, tror jeg bare, det går bare rett inn og rett ut til andre øret. Så. Men jeg kan vel tippe, hvis jeg skal tippe hvordan vi kan spille der nede, så hvis Lovren er skadefri, så kanskje Gomez får en bekkjobb der nede. Trent sleit jo ganske mye i går. Alt er jo ikke hans skyld selvfølgelig. Han fikk jo ikke så veldig mye hjelp. Så, og så blir det vel, jeg tipper han går for to dype, men hvis jeg skal tippe, og da kan du slippe til Shaqiri kanskje, så har du fire mann som alternere på plassbytter og sånn foran der, ikke sant? Mm. Men jeg tror vi skal vente og se til presskonferansen på mandagskvelden, hva han tenker, og hvem som da selvfølgelig er med på flyet. Da. Ja. Du vet jo aldri, det kan jo, noen kan jo være skadet etter i går, det vet jo ikke enda. Nei, det er nettopp det. Så, men heksegryte blir det, og det er nok å stå imot atmosfæren sannsynligvis, og bare la det dø, og så spille vårt spill, og ikke få høye skuldre og bli stresset. Det tror jeg det viktigste der nye. Men vi skal være et mye bedre lag enn Høyre Stjerne. Men det må bevise det. Og det er vel en veldig viktig kamp for å komme seg videre fra den tøffe gruppa her også? Det er det. For Napoli vant ikke der. Så det her er viktig. Nå er jo Napoli PSG i Italia, så det er også en... Det er vel kanskje greit at det kommer en vinner i en av de kampene der. Det er greit at vi slipper å komme inn i den siste kampen, og så må vi vinne, liksom. Det... Trenger ikke det presset rett før jul. Nei. Det er greit å være klart. Det er nok stresset i de andre kampene, som ikke skulle ha stress i Champions League også. Så, men ligger bra an da. Det gjør det. Klart vi spilte bort mot Napoli, så det er vel vår dårligste kamp i år. Definitivt. Men det burde vært mulig å få med seg poeng for det. Og et poeng borte i Europa, det er jo hvertfall mot sånne lag da, at, som er ranket ganske høyt. Det er greit. Du trenger ikke å reise rundt og vinne 5-0 overalt. Det er greit å få med seg poeng her og der, så det er sånn. Det er jo å spille Europa. Absolutt. Avslutningsvis her, så tenkte jeg skulle ta litt sånn tips fra dere på hvordan sesongen går. Hvem tror du blir toppskårer denne sesongen for Liverpool? Det blir nok vanskelig å komme utenom Salah. Det gjør nok det, men det blir nok neppe 2 eller 33 mål, det blir nok ikke. Nei. Men skal den klare 20, så må vi være fornøyde med det. Det er masse kamper igjen. Så. Men så er ikke så bort fra at Mané kanskje kommer opp med, han har vel skåret flest til nå, så der går det litt i bølger. Men det kommer, når det kommer, så kommer det mange, og så kan det gå mange kamper. Og så det er sjeldent han skårer 1-1-1-1, men det er liksom 2-3, og så er det ingen på 6 kamper. Så vet du aldri, kanskje noen andre våkner, vet du. Hvilken plass sender Liverpool på i Premier League da? Jeg ble på Gramfest at du sier førsteplass, men sånn objektivt, så et sted mellom 1 og 3. Jeg er fornøyd med det. Det er jo progresjon fra i fjor, da. Så, men det er ikke noe tvil om at jeg tror innad i gruppa at det er målet som de satt før sesongen, det er jo for å gå for ligamesterskapet. Det er jo bare å se på hvor penger er satt inn da, på de forskjellige plasser. Går det bare å smekke 65 millioner pund, liksom. Han skal vi ha. Vi bare hiver ut han andre, ikke sant? Det, så, men det virker som at de amerikanske eierne, det er jo, det er ikke noe quick fix, det er det ikke. Det er bygge stein for stein, det er ikke milliarder over natta, men det er jo bygge opp organisasjonen og få inntekter og alt mulig sånn. Men det kommer seg nå med elveren, og det er egentlig bare å se på benken når alle er skadefrie, så ser du jo at klubben og troppen...
Og du føler at spillere ut i Europa, de vil gjerne til Liverpool, og det er et godt tegn også. Mm, det er noe du skal ta med seg altså. Mm. For det er andre klubber som betaler mer. Og da, hvis du klarer å få spillere på grunn av fotball, eller, og ikke bare økonomi, da har du kommet langt også. Det er et veldig godt poeng. Du nevner jo Europa her, siste spørsmål. Er det noe vits å bestille billett til Madrid allerede, eller? Altså, bukke hotellrom og sånne ting? Kan du få lov å begynne på den? Ja, altså, mye må gjøres før den tid. Vi må først ta poeng, og helst tre, på tirsdag. Husker jeg ikke hva det heter på Svesta, i hvert fall. Ja. Røde stjerne. Men jeg tror nok at sjansen er der. Tar vi tre poeng der, og vi får en vinner i kampen Napoli-PSG. Så da er vi jo videre, vil jeg nesten si. Jeg hadde ikke... Altså, ja, kjøp billett. Vi kan jo havne der. Og veldig gjerne. I forhold til... skal vi se, altså hvordan Liverpool havner, eller hvor Liverpool havner på i mai. Jeg er litt inne på det også, topp tre. Det er på en måte ok. Nå begynner jeg å bli lei av å si neste år. Ja. Det er så slitsomt, så kan ikke neste år være i år. Kan ikke City snuble et par gang. Kan ikke dette være Liverpool sin sesong, at vi får litt valuta igjen for de pengene vi har brukt. Andreplass, det er nok et tap, sant? Mm. Ut fra hvordan vi nå framstår som en mye bedre og mer solid startelver. Altså, vi spiller mye mer underholdende og bedre fotball. Og vi har jo vært redd før. Nå tror jeg motstanderen er mer redd for å møte Liverpool, uansett hvem det er. For de ser, det har skjedd noe med klubben vår. Andreplass, håper, krysser fingra her og nå for førsteplass. Og altså, jeg vil heller vinne Premier League enn Champions League. Ja. Hvis du spør meg om det, på en måte, da. For nå har vi aldri tatt den siste cupen, ikke sant? Aldri fått den svære, fine pokalen som vi kan dytte opp i ansiktet til noen som vi er litt mindre glad i, som hele tiden gjør det med oss. Jeg har gjort det i 25 år. Sant? Det er ikke moro. Og jeg tror nok at Liverpool ikke på noen måte vil hovere hvis det skjer. Altså, det vil være en sånn fantastisk ekte glede. Og jeg kommer aldri til å, liksom, som mange opplever, å få tyn fra spesielt United-venner. Det har jeg aldri gjort, og det kommer jeg nok aldri til å gjøre, men jeg kommer nok til å smile ekstra bredt dersom det skjer. I forhold til toppskårer, jeg ser gjerne 15 mål av trioen på topp hver. Da har vi en bra sesong. Salah har, som vi nevnte her i sted, han har liksom ikke kommet ordentlig i gang. Jeg tror nok han gjør det etter hvert, men det blir ikke 30 pluss i år. Samtidig, vi har sett statistikken, vi har sett det at han hadde, for to kamper siden, så hadde han likt antall mål som han hadde på samme tid i fjor, etter like mange spilte kamper. Og hvis han putter to og tre, og han er jo typen som kan det når han starter, i motsetning til Mané, som kan gjøre det samme, og hoppe over 2, 3, 4 kamper uten å score. Ikke sant? Men Salah, når han får selvtilliten, så vet vi at magien er der, og at det er sjansene vil komme, og målene vil komme. Men 30 pluss på Salah, det tror jeg ikke. Men jeg tror kanskje at han havner på noen og 20, ja, tror jeg. Men jeg håper, som sagt, altså 15, 16, 17 mål på alle tre i front, på både Firmino, Mané og Salah. Da har det vært en bra offensiv sesong. Definitivt. Må jo nesten stille deg samme det han var inne på her også, om du vil ha Premier League eller Champions League-troféen. Nei, det vil jo si at vi har Premier League, da. Så ikke noe tvil om det.
som vi snakket om her i forhold til Madrid-billetter og sånt, så jeg var litt overrasket at ikke dere hadde bestilt. Ja, men, ja det var det jeg var litt nervøs for, så jeg derfor måtte sjekke om det var noe ledig, og egentlig det var neste spørsmål. Det var jo veldig overrasket. Nei, det veldig langt frem i tid. På samme tid i fjor så ikke vi det at vi kom til å gå hele veien til finalen. Det umulig å si i november. For det, du skal gjennom i vinter, du skal gjennom et overgangsvindu, du skal gjennom ganske mye. Det tok jo ikke av før i november, desember, og vel etter Tottenham-kampen i fjor, at det begynte å ta litt skikkelig. Så det snur veldig fort. Og det, nei, men sannsynligvis så må vi vinne et eller annet. Det er jo det viktigste. Det er ikke sikkert manageren har noen sånn voldsomt press fra eiere for å vinne Premier League eller Champions League, det har nok sannsynligvis ikke, men for seg selv og troppen og hva de har blitt enige om selv, så må nok vinne et eller annet. Det er ikke sånn at hvis ikke han vinner noe eller blir nummer to i ligaen, så får han sparken, for det er ikke, han er ikke under det presset. Nei. Vi er ikke der. Det er ikke noe Liverpool... Nei, det er ikke noe Liverpool-aktig ting å gjøre i det hele tatt. I hvert fall ikke sånn som det har vært de siste 30-25 årene da. Så vi spiller jo veldig, eller har ikke spilt så underholdende fotball i år, men mer solid da. Så det, der tror jeg vi er mest fornøyd med det, men vi bør helst, må helst vinne noe, gjerne kanskje en FA Cup. Det er moro med Wembley-tur, både semi og finale. Moro på Wembley, Anfield South som de kaller det, så det er veldig moro. Men en tur til, heter den stadion til Atletico Madrid, veldig langt ord, den nye stadion. Det var moro med en mai-tur ditt, eller 1. juni er det faktisk, tror jeg. Så det var moro det. Den blir i mai, og så litt i juni, det er greit. Avslutte på sesongen da. Ja, det er veldig greit. Så da tar jeg en sånn runde med finaler, det gjør ingenting. Med det så takker vi for denne gangen. Tusen takk for at du lyttet på denne podcasten. Hvis du liker det du hører, så abonner gjerne på oss på iTunes eller Spotify. Og takk for at dere var med, Jørgen og Petter. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Da gjenstår det bare å takke for oss, og så gleder vi oss til tirsdag, og så ny kamp mot Fulham neste helg. Ha det bra så lenge. Ha det bra.